Sånn! Skal du si hei? Hei. Hva skal vi gjøre i dag? Jeg kan bare lukte, for jeg giller på surstrømming. Holstrands surstrømming. Hei, kom igjen. Ok. Alle må ta en bit. Her er din gaffel. Jeg undrer hvor koffe kan reagere. Ta en gaffel. Jeg gjør min kaffe. Og selv du spiser, så tar jeg din kaffe. Ta din gaffel da. Jeg har den. Hei. Jeg lukter redan. Neida. Så. Jo, lite. Jeg har vatten her. Ja. Ok. Ingen. Vi har en regel da. Ingen må gå. Du må ut og så være her til alle. Vi kjører sammen alle her. Da kan vi gå først til floren. Over. Ja, det her lukter jo ikke. Ja, dette er det jo. Ja, ja. Og jeg tenker, nei. Var det lukt Alex? Nei. Har alle skriker som far? Svensk mat. Geting! Ja, så. Kan du ta bort getingen? Ja. Gilla getingen det här! Jag vet inte. Åh, fy! Aldrig! Håll, ta den där. Ta gaffeln. Bort förbi! Här är din. Ta den. Det är ju mycket alltså, större bit sen. Håll den så långt bort du kan! Jag vill ha en liten bit. Vänta! Benen er kvar! Ja! Jeg tenker ikke det er benen! Jeg tar litt her til det. Sånn. Den er mye. Fy faen, det kommer fluer. Pappa, hvis
Hva er det nå, Isak? Sett deg ned. Hvor er koffeien? Der. Hvor er Erik? Jeg vet ikke. Slutt da! Alle ta sten og lukta på det. De er mye godere. Hva? De er mye godere som sten. Kanskje bare slikke på den?